Familie og samfunn. Dette en forelesning av Andrew Thomas til samfunnsfag 101 på lærerutdanningen her på Høgskolen i Østfold. Jeg vil gjerne at dere skal se på dette før torsdag den 8. september. Så i dag skal vi se litt på familie og familiens rolle i samfunn. Vi skal først og fremst se på hvordan vi skal beskrive familien i samfunn. Og deretter skal vi se litt på ulike måter til å forklare samfunnsmodeller. Og modeller for familiens rolle i samfunnet. Så to litt forskjellige målsettinger her. Vi går med en gang på beskrivelsen, og det første hvordan fungerer familie i et samfunn, og det familie kan fungere både som en modell for politikk, for eksempel, at kongen er faderen, ikke sant? Og det har skjedd mange ganger gjennom Europas politiske historie, for eksempel. Men det også en funksjon, og det to helt forskjellige ting. Den ene en metafor, den andre en virkelig ting som vi ser. Og den funksjonen, den har to på en måte motpåler. Den ene den fysiske funksjonen av at etten fortsetter, at en befolkning ikke reduseres. Og den andre en sosial funksjon, som vi gjerne forbinder med sosialisering. Så fødsel handler om gener, det er ganske begrensede valg, altså hvor mange mødre er det i en familie. For eksempel i polygame familier så er det flere mødre i en familie, og dermed ulike forhold mellom søsken. Litt sjeldnere er det flere menn, ofte så handler det om at det er en mor som er på en måte felles, som flere menn i en familie har en felles forhold til. Utrolig sjeldent, og det er aldri slik at en kvinne på en måte velger blant flere menn og har flere menn mens hun er i sentrum. I menneskeslektens historie så går det forhold bare en vei, av noen biologiske grunner antageligvis. Poenget er at etter de begrensede valg om hvordan en biologisk familie kan utdatte seg, så er det noen sosiale valg. Oppdragelse, så snart oppdragelse begynner, så er det variasjon. Alt fra hvorvidt det finnes muligheter for adopsjon i den familien, til hvor fort et barn presenterer for storsamfunnet etter 8 dager, for eksempel i tradisjonelle jødiske familier, for omskjæring, og vanligvis i de norske samfunnet så er det innenfor noen få måneder at barnet fremmes til navnefest eller dåp eller noe sånt. Men da er det ulike roller og ulike typer forhold mellom foreldrene og barna og resten av samfunnet, helt fra de første dagene med barsel, helt fram til arv, når foreldren dør. Og som sagt, dette her er en sfære for variasjon. Det er ikke bare noen få valg å ta. Det er enormt store forskjellige muligheter. La oss se litt på disse ulike, ulike muligheter, fordi rollene som foreldrene tar, de munner da ut i ulike modeller. Den største skillet her er skillet mellom en kjernefamilie og en utvidet familie, som vi ser fremstilt her i Vigelands skulptur, som heter Slekten. En utvidet familie involverer rett og slett flere slektsmedlemmer. Og alle har en utvidet familie og en kjernefamilie. Det er ikke alle som har en overlevende utvidet familie, men i teorien så er det alle som har. Alle har foreldre som har vært foreldre. Alles foreldre har selv foreldre. De store variasjonene handler om hvor denne utvidende familien er. Rent geografisk er det slik at man deler et hjem med den utvidede familien eller ikke, og hvilke roller de har. Er besteforeldre og onkler og tanter aktive og virksomme i oppdragelse, for eksempel, og i familielivet, eller er de perifere? Og de der spørsmålene bestemmer hvilken rolle den utvidede familien har. Så med andre ord, roller kan beskrives, og de da gir oss resultater i hva slags modell vi har. Og rollene til mor og far, for eksempel, i tillegg til den utvidede familien, den forteller oss også litt grann om
hvilken kultur det er. Er det slik for eksempel at mora driver med omsorg? Eller er det slik at omsorg er felles for alle? Er det slik at fedre har spesielle roller når det gjelder utdanning og beskyttelse? Sånn som vi ser i Vigeland, så er det tydeligvis en beskyttende far som han tenker på. Disse her i seg selv, hvorvidt disse rollene er knyttet fast til svangerskapsmodellen, for eksempel av hvem sin, hvilke biologiske roller foreldrene har, er gjerne en indikator til frigjøring. Er det slik at mødre har anledning til å drive med beskyttelse, med utdanning og økonomisk forsørging? Og det er akkurat der, med ulike familiemodeller og med politiske beslutninger, at vi gjerne finner instanser for konflikt mellom en familiemodell som kan variere enormt, og en politisk samfunn som gjerne er delt, som ikke nødvendigvis har utallige muligheter for integrering av en familie inn i det store samfunnet. Her må vi også huske at kvinnefrigjøring for eksempel skjer ut fra historiske, spesifikke situasjoner, slik at det ikke nødvendigvis er en slik at hvorvidt en kvinne, kvinner er i jobb, er en ren indikator på kvinners frigjøring. Tvert imot, så før de store kvinnefrigjøringsbevegelsene i 1700- og 1900-tallet, så var det gjerne mange kvinner som jobbet, og det var menn som og menn som ikke jobbet, for eksempel for, nettopp fordi de hadde da anledning til å delta politiske. Så hvis politisk deltakelse er en indikator for kvinnefrigjøring, så er ikke nødvendigvis eller for likestilling, så er ikke nødvendigvis arbeidslikestilling den samme type indikator. Så med andre ord, det er spesifikke historiske situasjoner som disse her går inn i. Og vi kan da ta disse rollene og prøve å forklare dem litt. Vi kan forklare dem ut fra en maktkamp, men vi kan også forklare dem på masse forskjellige måter. Så for eksempel, hvorfor er det slik at menn tar en beskyttende rolle i dette og dette samfunnet? Og så kan du ta det, som sagt, ut fra en idé om at menn har brukt makt for å undertrykke kvinner. Menn oppfatter kvinner som eiendom. Men du kan også ta biologiske forklaringer, for eksempel under et svangerskap, så er det slik at kvinner er mer sårbare, blir mer klossete i sin kropp, og nettopp trenger mer beskyttelse i den sårbare situasjonen. Det er også følelsesmessige reaksjoner som kan forklares ut fra at kvinner tar 9 måneder for å få et barn, mens menn tar gjerne noen minutter, og da er den biologiske jobben gjort. Og da har vi sett at menn reagerer for eksempel til spørsmål om trofasthet på andre måter enn kvinner pleier å gjøre. Er dette historisk spesifikt? Er det biologisk? Det er et åpent spørsmål, og dermed trenger vi å vurdere de forklaringene ut fra den modellen og den metoden som vi brukte i forrige uke. Med andre ord, så er det viktig når vi beskriver familie, at vi har en faglig beskrivelse som snakker om forskjellen mellom biologiske og sosiale funksjoner og hendelser, som snakker om familie som et sted for primær sosialisering, men som også er klar over at innholdet i disse her faglige beskrivelsene kommer til å variere fra sted til sted og fra kultur til kultur.